Her er jeg i Ørsta, en så nydelig bygd. Hotell Ivar Aasen, som er et samlepunkt i Ørsta. Og her i kveld skal vi altså ha Melodi Grand Prix-sending. Fra klokken 7 så er dere velkomne, og fra klokken 9 så har vi sending her. Jeg synes det er en så stor glede, og jeg håper dere kommer, fordi at det her blir altså så mye kjekt. Det blir så koseligt. Og se hvordan dere ønsker velkommen. Så jeg håper å se dere her. Så skal vi ha avstemning. Vi skal ha konkurranse. Og dere er hjertelig velkommen.